Dette synet er det mange Avaldsnes-patrioter som har ventet på. I går var endelig Kopparvik-jenta Karina Sævik tilbake på Nordkarmøy etter opphold i Kolbotn, Paris Saint-Germain og tyske Wolfsburg. Det var på selveste 17. mai at nyheten brast om at 25-åringen returnerer til Karmøy. Ja, Karina, tilbake på Avaldsnes trening. Det er 5 år siden sist. Hvordan føltes dette? Nei, det var jo litt løy å plutselig være tilbake igjen, men samtidig så er det jo godt å kjenne på litt kjent miljø. Du sier at du har savnet Karmøy nå, at du er himakjær jenta. Hvor mye av grunnen er det til at du nå er tilbake her igjen? Nei, det er jo, hva skal jeg si, største parten av grunnen. Når det er en pandemi, så finner du litt ut av hva som er det viktigste. Har du følt på dette med mangel på spilletid, jo, at det har hemmet utviklingen de som spiller, at du måtte bare komme i en plass hvor du fikk spille hele veien? Nei, det har jeg egentlig ikke syntes. Jeg syntes det var bra i Wolfsburg, og jeg ville egentlig vært der videre, men nå ble det sånn som det ble, når jeg på en måte vekte ting opp mot hverandre. Så det var jo enten å bli i Wolfsburg eller komme her. Anne, hvordan er det å ha Karina tilbake på Avaldsnes-trening etter alle disse årene? Ja, det er veldig stort, og det blir utrolig spennende. Jeg ser jo at du har utviklet seg litt siden sist, så det blir spennende. Det er du som har finansiert Gilde her, som vanlig. Av det lille du har sett nå, er det vel anvendte penger? Det ser sånn ut, ja. Jeg så jo fikk seg en liten smell her tidligere, så jeg er redd for at det skal komme første dag på trening og så ute resten av sesongen, men det gjør nok ikke. Jeg kan en spiller som henne løfte laget 2-3 hakk på tabellen i løpet av sesongen? Det er vanskelig å si, men jeg rekner med det. Det er derfor en av grunnene til at vi gjorde det. 5 år er lenge i fotballen, og mye skjer i mellomtiden, spesielt i Avaldsnes. Det er ikke mange jenter her igjen som var her sist. Nei, det er ikke så mange av dem, men det er noen, og noen andre som jeg kjenner litt fra før, ut fra andre ting. Så det er noen kjent igjen. Natalie, det var vel bare du og Hanna Dahl som spilte i Avaldsnes da Karina var her sist i 2016. Hvordan er det å ha henne tilbake igjen? Nei, det er jo selvfølgelig kjempebra å ha henne tilbake igjen. Hun bringer med mye erfaring og på et ellers ungt lag, så det kommer til å bli veldig bra. Hva forsterkning er det Avaldsnes har skaffet seg her nå? Hva er det som kjennetegner som spiller, synes du? Nei, hun er jo en teknisk spiller og kan gjøre mye på egen hånd, så det tror jeg vi kommer til å få god nytte av. Du som kjenner litt, og hvordan er hun som type? Nei, hun er jo i utgangspunktet en rolig jente, men hun kan komme med litt gode kommentarer og være litt hissige på banen nå, så det trenger vi. Litt sånn som deg, eller? Ja, kanskje. Stemmer det, Karina, at bak det rolige ytre så kan det gnistre skikkelig? Ja, det er jo, håper jeg, ikke av banen, men på banen så kan det smelle. Men det føler jeg egentlig bare gjør meg bedre. Regner du med nå at du går rett inn i elveren og spiller mot Sandviken på lørdag? Det har jeg ikke tenkt noe på. Hvis det er villig jeg skal spille, så er jeg klar til å spille. Så det får jeg bare se. Etter alt snakket rundt deg om den situasjonen at du er kommet tilbake til Karmøy, har du lagt et press på deg? Føler du at nå må du virkelig levere? Nei, altså jeg har ikke tenkt så mye på det. Jeg har tenkt at jeg skal fortsette å gjøre det jeg pleier å gjøre, og det jeg gjorde forrige gang jeg spilte i toppserien. Og de har jo sett meg spille før, og jeg har jo spilt mot Avaldsnes før, så de vet jo hva jeg står for. Så det er jo bare til å prøve å komme tilbake i den flyten. Du blir heltidsspiller nå, går du ut ifra? Ja. Ingenting annet var aktuelt? Altså, nei, det var jo en, hva skal jeg si, en del av som veide inn i avgjørelsen. Thomas Dahle, nå har vi ikke snakket om andre enn Karina Sævik i 14 dager. Hvordan er det å endelig få henne på trening? Nei, det var veldig kjekt å få Karina hit, så det er veldig godt. Hvor godt kjente du henne som person og ikke minst som spiller fra før?
Kjenner ikke Karina sånn veldig godt som person, men har jo selvfølgelig fulgt Karina i mange år. Jeg har vært i toppserien i mange år, så Karina er et navn som jeg har vist av i alle årene, for å si det sånn. Merker du deg noe av ferdigheter bare på den litt løkta her i dag? Ja, altså alle vet at Karina har veldig gode basisferdigheter og bra rykk og tempo i spillet sitt, så det ser vi. Og så skal vi la Karina nå få økta her og i morgen til å komme i gang igjen. Hun har vært i karantene og ikke vært borte i ball på en stund, men vi håper og tror at hun er klar til lørdagen. Plass igjen, Marion! Kom igjen! Svanda på plass! Kom igjen, kjappere! Kom igjen! Karina ble koronaklarert i dag. Hvor avgjørende kan hennes inntreden bli i kampen mot seriefavoritt Sandviken på lørdag? Det er klart Karina vil styrke alle lagene i toppserien, så det sier seg selv. Merker du noe på spillerne her, at hennes inntreden gir de noe som helst løft? Ja, uten tvil. Det er klart at alle ønsker Karina velkommen her, og hun vil gi oss et løft både på og utenfor banen. I det siste så har vi hørt at Avaldsnes vurderer å på en måte flytte damelaget til Stavanger fra neste sesong av. Kanskje under navnet Viking. Hvor aktuelt er det for deg å følge med på lasset? Du har jo tross alt kontrakt nå i to sesonger. Nei, jeg har jo to års kontrakt, så det får jeg bare ta som det kommer egentlig. Men hvordan tenker du om de visjonene? Nei, det er jo selvfølgelig forståelig det. Det beste hadde jo vært hvis det hadde vært her i FKH, men nå har jo det gått som det har gått, så er det jo selvsagt forståelig at de vil, hva skal jeg si, ha det mer bærekraftig og bedre fasiliteter. Men altså, den følelsen du har inni deg da, den er god? Det er liksom å komme team igjen? Ja, jeg har jo det, så nå vil jeg bare bli enda bedre kjent med deg på laget og komme i gang med sesongen. Hei til slutt, hva er inntrykket ditt av trenerapparatet, og har du liksom funnet tonen allerede? Ja, jeg har jo kjent de litt fra før, for jeg trente med de to veker i fjor når det var korona og serien i Frankrike var avlyst, så var jeg her og trente litt, så jeg visste litt hva jeg gikk til. Mm. Ja, og kjæresten din i Etne, han er vel fornøyd av henne nå, at han får se mer til deg? Ja, han er nok det.